tema. Jeg fant noe skrevet av en engelsk tekstilhistoriker som heter Richard Rapp. For en stund han dreftet begrepene håndverk eller kunst. Og med en gang vi snakker, jeg synes det var veldig typisk at her er det en diskusjon om tradisjon, norsk tradisjon, og hvordan det kan påvirke design, og hvordan det kan brukes i moderne design. Og så ble jeg sånn, å nei, ikke design en gang til, hvorfor må det være kunst, og må det være design hele tiden? Jeg ble intervjuet av en journalist for et par uker siden, og vi så på sånne poderte skjortekåler fra Øst-Telemark, og da syntes hun dette var så vakkert, så sa hun, dette må det være kunst. Og så måtte jeg bare si, nei, men det er veldig bra håndverk. Og ved at alt på død og liv skal være kunst, så devaluerer vi kunsten. Dette for eksempel er et bilde av det stort veggteppet av Johanne Rasmussen, kunstneren som hun har laget med en helt ny teknikk og sydd av fotkunder fra militæret. Dette er viktig kunst. Dette derimot, det er godt håndverk. Dette er en skjorte fra Sølmark, hvor jeg kan si at jeg ikke funnet første premie på husflidstrevlinga på Dyrskund i år, fordi at alle sømmene er ikke helt rette, men det er et veldig skikkelig håndverk. Her ser vi en annen skjorte fra Sølmark med TV-søm, med smøg broderi. Og sånne eksempler på godt håndverk, hvor kanskje samme mønstre. I våre samlinger så kan vi ha 35 skjorter sydd med samme mønstre, men det er ikke to som er like. Fordi fargene forandres, trådtetthet, garnkvalitet forandres, om det er silke eller gull. Alt gjør at det er forskjellig for hver gang. Men er det da uinteressant fordi det ikke er kunst? Er det uinteressant fordi at det er det samme mønstre som gjentar seg? Det er sånne ting som jeg lurer på. Jeg synes vi har så mye mønsterelementer i den norske tekstilkulturen som er morsomme. Og det morsomme var når jeg var hos John Lewis i sommer, eller i våre. Og så da en Marius Lampi sammen med Armani og Ralph Lauren hos John Lewis i moteavdelingen. Magus er et mønster som er designet av Unnsøy Gandale, men med påvirkning fra settstadsmønstret. Og vi holder på nå med en utstilling om Unnsøy Gandale og med strikking generelt på museet. Og der har vi til og med funnet dokumentasjon hvor hun dokumenterer at hun brukte settstadskoftemønstret i Anniken Zimmern til og som inspirasjon for å lage det. Men altså, det er da å komme fra norsk tradisjon, havner sammen med Ralph Lauren og Armani på John Lewis. Og ja, her står tida på, så lurt da. Dette her er faktisk lurt. Jeg må nesten bli sånn som direktør på Folkemuseet på 80-tallet, som for første gang i sitt liv opplevde lysbildefremvisning sammen med musikk. Han syntes dette var så avansert. Ja, jeg føler meg litt sånn, ja. Her har vi en beltestakk sånn som veldig mange bruker beltestakk i dag. Og hvis dere ser på skjortekragen, så ser dere at den er sydd på ett lag. Det er ikke sydd igjennom, sånn som de gamle var. Dette er en type håndverkskunnskap som vi må gå til de gamle gjenstandene for å finne ut. Og jeg mener jo at noe av det som vi kan ha nytte av er å nettopp bruke museumsamlingene, bruke kultur, altså de gamle gjenstandene våre, for å få nye ideer og for å få sette ting sammen på nye måter. Dette er en gammel skjorte som jeg har funnet hos en informant som er påbegynt, og her ser vi hvordan de arbeidet med å sy den. Det vil si at vi kunne avlese en del håndverkshemmeligheter her, som vi ellers har måttet gjette oss til og prøve oss til. Her er andre eksempler på
forskjellige varianter av skjorter fra Øst-Telemark. De skjortene var veldig store og vide, og derfor så var det viktig å sy på dobbelt, for dette ble det stivt. Dette hadde med hele funksjonen å gjøre. I dag så har vi brukt mange bunadsskjorter som sys i dag, sys med håndarbeidsveveren fra yrkesskolen eller husflidsskolen i bakhodet vårt. Vi syr med den typen halsringring som vi lærte da vi gikk på søm i dag. Det er annerledes enn sånn som det var i disse gamle skjortene. Så det er en sånn type håndverkskunnskap som vi må finne ut av og tolke selv. En annen ting som vi har mye av i samlingene, det er sånne flate tekstiler. Dette er noe som heter likfrost. Det kan være det er flate tekstiler brukt i seremonielle sammenhenger. Og dette er et nysydd eksemplar som er sydd av en dyktig håndverker i Telemark. Så mange tellesømsteknikker, men så har vi også her er et utvalg av fugler brodert på puter fra forskjellige områder i Numedal og litt i Telemark. Her ser vi at alle fuglene, sannsynligvis har det vært et omviss av fuglen og vingen som man legger på og så syr ut, og så er resten gjort utenom det. Det er noe med tekstilhåndverket veldig ofte, så er det en slags mal eller et mønster eller noe, og så er det frihet rundt det. Og det er noe av det jeg synes vi har å lære av dette gamle materialet. For i stedet for at vi på død og liv må være så originale hele tiden, originalt betyr at det er noe som ikke har vært før. Og hvis alle mennesker skal, som lærer tradisjonelle håndverk, må bli folkekunstnere og kunstnere og gjøre noe veldig originalt, så kan vi ikke regne med at det blir noe særlig bra. Beklager, altså. Jeg husker Gorgot Noss en gang sa at det var bare én, en gang sjelden gang iblant, som var kunstner, som var folkekunstner, som ellers var folkekunsten noe som var skikkelig håndverk. Nå elsker jeg broderi, så dere får noen eksempler på det her da. Men her er det da en brodert pute, midtstykke på en brodert pute, fra tiden i Telemark, fra 1679 selv. Vi har veldig mange veldig gamle puter på museet. Og dere ser at hun er helt nydelig sydd. Hun har krysses ting som liksom er sånne krøller ved ørene, ser dere? Hun er ganske nydelig. Og det var litt dårlig og også lett å se. Men så har vi denne punkeren her også da. Det er også en håpfrø. Den er fra Lundby Telemark. Og her, dette er jo ikke pene sting. Men det er et utrolig mye morsomt stykke arbeid, ikke sant? Så det er noe med det der, hva er håndverk for noe? Er det det at alle stingene skal være like pene igjen det? Eller er det det at du uttrykker noe som er utrolig morsomt? Det finnes unge jenter i Norge, og unge menn tror jeg, som er interessert i håndverk. Noe av det som har vært problemet for mange er jo blant annet at oppe på Gauland, så har jeg inntrykk av at det blir lagt et veldig stort vekt på dette med det styggeste ordet jeg vet, nyskaping. Og ungdom som går der, de har lyst til å lære tradisjonelle håndverk. Og senest nå for en stund siden så fikk jeg høre at en av begrunnelsene for ikke å lage og drive med et tradisjonelt håndverk var at man ikke kunne leve av det. Det er veldig tydelig for å si det på nynorsk. Andre eksempler på dyktig håndverk i dag, dette er plukkebånd som brukes til forklebånd på Telemarksbunadene. Veldig komplisert, det er som å kodere med en vev. Og dette gjøres i dag av skikkelige folk, og det er jo noe som vi kunne håpe kunne fortsette senere. Når det gjelder kreativitet, det var noe jeg skulle sagt mens jeg hadde fuglenappe. For noen år siden så hadde vi en utstilling på Folkemuseet av 1000 julekurver. Det er en ildsjel som er veldig flink til å flette julekurver. Hun har også gitt ut bøker om det. Og mannen min er musiker, og han hadde vært og sett den utstillingen. Da sa han, det var utrolig, for det var
Altså, han fletter ikke julekurver, han gjør andre ting mens vi fletter julekurver, men altså, det er jo gårdønt, og så ser jeg, ja, sånn kan du gjøre det. Og så kan du gjøre det sånn nå. Ja, og så kan du gjøre det sånn. Ikke sant? Altså, det å ha tusen muligheter utifra ett element, det hadde han syntes var så utrolig fascinerende og inspirerende. Og det er akkurat det hvordan, jeg tror det er veldig mye avhengig av hvordan vi ser hva vi lar oss inspirere av. Her er det en liten jente som er 4 år og har akkurat lært å brodere av meg. Og hun var så opptatt av det at jeg syntes det var litt fascinerende, og jeg tenker på noe av det som har skjedd de siste årene er at folk ikke tør. For det første så har sysømmeundervisning, håndverksundervisningen nesten blitt plassert over hele landet. Jeg snakket med en ung dame for en stund siden som ville lære å veve. Og den eneste måten hun kunne lære å veve på en skole nå, var ved å få seg studiekompetanse og gå på Institutt for tradisjonskunst på Gauland. Alle, det er ingen folkehøyskole lenger som har vevelinje. For noen få år siden så hadde Norge en av de beste veveutdanningene i verden. Og dette ble da slått sammen, og det var diverse kvalitetsreformer og sånt, som har gjort ende på alt det. Og noe av begrunnelsen er ofte at man sier, ja, men vi trenger ikke å leve for å leve. Altså, vi trenger ikke det som inntekt. Vi trenger ikke søvn som inntekt, vi kan sy i utlandet. Men noe som trekk i dag, det er at de, jeg tror veldig mange av oss overlever fordi at vi driver med tradisjonshåndverk. Er kanskje ikke fullverdig årslønn til veldig mange mennesker, men det er en veldig fin måte å gjøre noe annet og gi seg selv en mening annet enn i arbeidet. Han Kolstad ute i Bergen, som holder kurs om ølhøner og kniver og sånt, han sa en gang at det er jo advokater og leger og sånt noe han holder kurs for. De trenger ikke lære å smi og lage kniver for å overleve, men det er en måte for dem å takle en stresset hverdag ellers. Så her er det også noe med, jeg synes husflidsbevegelsen i veldig mange år har hatt det her med at dette er en måte å, det skal være i utbytte, det skal gi innkomst. Selvfølgelig så skal godt håndverk betales, men samtidig så er ikke, det er ikke det eneste grunnen til å drive med håndverk, er det jeg prøver å si. Og er det jeg har sagt, jo. Jeg ønsker å se på hvordan vi kan bruke historien som et overflødighetsord av inspirasjon og glede. Se igjen på håndverkskunnskapen og gi den den plass den fortjener i vår moderne tilværelse. La oss slå et slag for det skikkelige håndverket som innbefatter mye kreativitet og skaperkraft. Det gjør faktisk det, selv om det ikke er kunst. La oss fjerne oss fra husflidsbevegelsens og håndarbeidslærerinnenes klamme perfeksjonskrav, har jeg sagt. Og det må jeg forklare litt. Jeg leste opp dette til en venninne av meg som er formingslærer i går, og sa at dette må du forklare, sant? Og det går jo på det at jeg synes det har vært veldig interessant oppe på Dyrsken i Seljord, så har det vært en sånn nasjonal husflidstevling i veldig mange år. Og jeg husker da jeg var husflidsindianer i Telemark på 70-tallet og gikk på husflidsskole og sånt, så opplevde jeg at jeg kom til denne husflidstevlingen. Den var så uinteressant, for det var bare sånn perfekt sydde vesttelemarksbunader, og altså alt var så ordentlig, og det var sånn at det var ikke ett sting som var ute av hus i det hele tatt. Og så, det fenget ikke meg i det hele tatt, og akkurat det der kravet med åh, det skal være så fint på baksiden, det skal være så flott, det jeg lurer på hvor mye håndarbeidsinteresse og håndarbeidsglede den type krav har vært. Og hvor mange det er som ikke tør å begynne, for tenk om de får kritikk. Og så, her har vi en veldig stor jobb å gjøre, fordi at jeg tror vi trenger å folk trenger å få glede av å gjøre ting med hendene, og vi som er såkalt eksperter må være med på det på en litt mer generøs måte. Jeg har akkurat gitt ut boka min på nytt, den glemte jeg selvfølgelig å ta med.
den boka om beltestakker, altså magistergraden min. Og på forsatsen der så har jeg et stort nærbilde av en del av en skjorte. Og en bunadsyr fra Telemark som så det, han sa, «Åh, så deilig! Når du får blåst opp så stort, så ser man at det ikke var perfekt. Man ser at ikke alle stingene ligger som perler på en rad, at det er litt ujevnt, men helheten er så fin allikevel.» Ikke sant? Og det er det noe av det der vi må slåss litt for. Ikke bare i tekstil, også i andre fag. Oi, nå har jeg gått over tiden. Jeg har lyst til å vise deg bare... Kan jeg det? Jeg har lyst til å veldig sånn opptatt at jeg må gå over tiden. Da har jeg lyst til å ta et lite sidesplan. Dette er nevøen vår og hans kone. Så vi lager et bryllup for dem på Norsk Folkemuseum. Hun kommer fra Singapore. Og han kommer fra Sandnes. Og de skulle ha et stort tinderbryllup i Singapore, men det var mange som ikke kunne komme dit, så da laget vi en stor fest for dem på Folkehuset. Og hun er da kledd i gudedrakt fra Øst-Telemark fra rundt 1820, som er rekonstruert. Og så var vi i Singapore. Og her er brudeparet, og der står mannen og jeg i beltestakker, og alle de gamle tantene i sari, de syntes vi var så eksotiske. Jeg syntes det var litt morsomt. Det var noe med at... Altså, jeg er født i India, og vokste opp der de første årene av mitt liv, og jeg ser ikke at det er noe forskjell. Altså, det er forskjell på... Nå må jeg svare deg, Thomas, med det der med håndverk. Det er forskjell på hvordan man utøver ting, men samtidig så er det innen samme... Jeg tror at hvis du... snakke med en jevn indik og en jevn nordmann som ikke har så mye feiling på grunn av deg, så vil typen kunnskap om det historiske være omtrent likt. Men vi har vært så heldige at i Norge så ble det et fokus på dette med gamle draktdeler, på tekstile tradisjoner, på norskhet, som gjorde at veldig mange reiste rundt og samlet inn på i andre halvdel av 1800-tallet. Vi har blant annet, altså da reiste Afzelius rundt fra Nordisk museet, og fordi at han reiste rundt og kjøpte opp, så begynte museet i Norge å kjøpe opp også. Så sånn som på Norsk Folkemuseum, så har vi nå, av sånne broderte skjorter fra Stelmark, så har vi 300 hele skjorter, og vi har 570 skjortekrager, altså til sammen med de skjortene. Og det er et utrolig sånn Sareptas krukke og og øse av, og se nettopp at vi har så mye i våre sammenhenger som ikke andre land har. Det som vi holdt på med for 100-150 år siden, det holder andre land på med nå. Og begynner å oppdage at vi må gjøre folk stolte av at de lever her, og hvordan skal vi gjøre det. I Norge så ble vekten lagt på den norske bondestanden og bonden, og dermed så fikk vi dette fokuset på nynorsk og på folkedrakter og alt det. Men jeg håper i hvert fall at i fremtiden så skal sånne unge konfirmanter som dette fortsatt få lov til å få sydd seg bunader som ligger nært opp til historiske forbilder. Hun i midten har faktisk arvet en hel beltestakk som er intakt fra 1880-årene. Så det sier litt om bredden og tidsreisen de er i hele tiden. Takk for meg.